Ok, skal vi prøve å finne ut litt mer om det her? Hallo! La oss, vi må nesten si et par ord om den friksjonen her, fordi at vi har vært borte i ulike typer friksjon, nemlig statisk og kinetisk friksjon. Og det er, vel, er det statisk friksjon, så er det ingen relativ bevegelse mellom de to legemene, et underlag og et objekt, for eksempel. Her er det sånn at hvis det ikke er noen relativ bevegelse i kollisjonsøyeblikket, så er det ingen friksjon, for da er kontaktpunktet, eller kanten, periferien på den ene og andre skiva, synkronisert, beveger seg med samme kombinasjon av hastighet og vinkelhastighet, sånn at kontaktpunktet på begge skiver beveger seg på samme måte, med samme hastighet. Det vil si at har vi friksjon, så er det en relativ bevegelse, og da må det være kinetisk friksjon og kinetisk friksjonskoeffisient, som beskriver da friksjonen mellom de to skivene, som er den relevante typen friksjon å snakke om. Så har vi en relativ hastighet i kontaktpunktet, relativ bevegelse i kontaktpunktet, så har vi kinetisk friksjon. Det vil jo si at hvis vi i virkeligheten da, så vil vi ha en viss form for sluring, det vil si at den ene beveger seg relativt den andre, hvis kollisjonsøyeblikket ikke bare er et øyeblikk, men har en viss kort varighet. Det fører jo for eksempel til at vi taper mekanisk energi på grunn av et friksjonsarbeid. Det er ikke til å unngå hvis vi har friksjon. I det eksempelet her. Men fordelen er jo at vi kan sette opp en sammenheng mellom friksjonskraft og normalkraft. Det kan vi gjøre hvis vi har kinetisk friksjon. Så her er altså F absoluttverdien av de friksjonsvektorene bortpå der, da, og tilsvarende for normalkrefter. Og den myen min, ja, jeg har droppet indeks K, men det er altså den kinetiske friksjonskoeffisienten. Og altså F lik 0, hvis delta V i kontaktpunktet tangensielt er lik 0. Ok. Det var like før, vi skulle jo egentlig prøve å besvare hva skjer i kollisjonen, det vil si hva blir resultatet av kollisjonen. Jeg lurer på om den figuren bare skal få stå så lenge. La oss nå spørre, hva er situasjonen rett etter og rett etter? Ja, det er nå rett etter og derifra, fordi at etter kollisjonen er ferdig, så skjer det ingenting. Da har kule, eller skive nummer 1 og 2, fått sin endelige hastighet og vinkelhastighet, og ingen ytre krefter som påvirker noen av dem lenger, og da har vi på en måte løst problemet. Så det her blir med null varighet, tidspunktet T lik 0 pluss da, om du vil kalle det noe. Hvis vi da tar de to samme skivene, sånn, kontaktpunktet der, den valgte x-retningen og y-retningen,
så er sluttilstanden at kule, skive, hva det nå er, nummer 1, har fått en slutthastighet. Og tilsvarende for nummer 2. Og en vinkelhastighet omega 1 og omega 2, alle sammen med merke på for å angi at det er etterstøtet. Så vi har to ukjente vektorer i planet her, og to ukjente vinkelhastigheter. For et gitt utgangspunkt, nemlig at to sånne skiver med sånne masser og radier og hastigheter og vinkelhastigheter kolliderer med hverandre. Og med en gitt friksjonskoeffisient i grenseflata mellom de to. Her skal vi nok ikke gjøre noe særlig mer enn å antyde noen muligheter for å komme videre mot en løsning, fordi at det skal jeg ikke gjøre. Vi kan for det første slå fast at her er det ingen ytre krefter som virker på det systemet. Det betyr at den totale impulsen er bevart. Så med delta P så mener jeg altså impulsvektoren for de to skivene til sammen etter kollisjonen minus det den var før. Så de to er det, den er uendret. Og er det ingen ytre krefter, så vil også dreieimpulsen være bevart. For hele systemet som sådan. Og det skyldes egentlig det samme som at impulsen er bevart. Da vil det bestandig være, hvis det er indre krefter, sånn som det er her, normalkraft og friksjonskraft, så vil det være bestandig par av like store og motsatt rettede krefter, som vil gi dreiemoment på systemet som kansellerer hverandre. Så netto dreiemoment på systemet på grunn av indre krefter vil bli null, på samme måte som at summen av alle indre krefter som sådan er null. Så både impulsen og dreieimpulsen er bevart her. Og dreieimpulsvektoren, det ser vi kan, som i det eksempelet jeg startet med i dag, skrives som en Z-komponent. På den måten der. Ting roterer, beveger seg i XY-planet, da vil ut fra definisjonen av dreieimpulsen som et kryssprodukt mellom en posisjonsvektor og en impulsvektor, det vil gi en vektor som peker ut av planet, vel å merke hvis vi velger referansepunktet i det planet vi ser på, og det gjør vi nå her, for eksempel det kontaktpunktet der. Vi kan, så det er, kan vi si noe mer? Vel, hvis vi ser på krefter relativt kontaktpunktet, så ser vi at det er ingen krefter som har noen arm med hensyn på det punktet der. Så hvis vi velger kontaktpunktet som referansepunkt for å skrive ned dreieimpulsen og regne ut da og bruke bevarelse av den, så kan vi gjøre det for hver skive for seg. Ikke bare for hele systemet av to skiver totalt sett, men for hver enkelt skive for seg. Det kunne tenkes å gi en forenkling. Framfor å bruke det punktet der som referanse, for eksempel. Det kunne du godt gjøre hvis du insisterte på det. Men altså relativt kontaktpunktet, alle krefter har null arm, som da betyr
at dreieimpulsen for skive 1 bevart, og dreieimpulsen for skive 2 bevart hver for seg. Ja. Hva med energibevarelse? Vel, det har vi allerede konstatert at med mindre kontaktpunktet i kollisjonsøyeblikket synkronisert, det vil si at ingen ikke har noen relativ bevegelse. Med mindre det tilfellet, så har vi friksjonskrefter som utfører et friksjonsarbeid, og vi får tap av mekanisk energi. Så vi har altså kinetisk energi, som her en sum av translasjon og rotasjonsenergi, sånn som vi har sett på tidligere, for hver av de to skivene. Og hvis vi har friksjon, så vil vi tape mekanisk energi. Altså, alltid hvis vi har friksjon. Kinetisk friksjon. Dessuten så kunne vi tenke oss at støtet heller ikke var elastisk langs normalretningen. Det vil også bidra til tap av mekanisk energi. Friksjonen beskriver, kollisjonsprosessen, eller den delen av kollisjonen som omhandler relativbevegelsen i tangensialretningen. Men vi har også en bevegelse i normalretningen. De to kolliderer og går ifra hverandre. Det kan være en tilnærmet elastisk prosess, eller kanskje noe som ikke er det i det hele tatt. Kanskje de to blir hengende sammen. Da er det jo en fullstendig uelastisk kollisjon. Så her vil det typisk ikke være energibevarelse. Betingelsen for at vi skal ha energibevarelse, det er for det første at vi har et elastisk støt i normalretningen, og at friksjonen er null, eller at vi har en synkronisert bevegelse i kontaktpunktet. Ok, men det at vi har tap av mekanisk energi, det behøver ikke å bety at både translasjonsenergien og rotasjonsenergien blir mindre. Det avhenger av startbetingelser, hvordan det her kommer inn mot hverandre med hastigheter og vinkelhastigheter. Så vi kan godt ta at for eksempel da, at translasjonsenergien øker, bare rotasjonsenergien, ja, la oss skrive på sånn, da blir minst like mye redusert. Sånn at den totale mekaniske energien blir mindre eller ikke øker i hvert fall. Eventuelt omvendt da. Det er vel sikkert noen som spiller bordtennis som har noe erfaring med det. Det var minst en som gjorde det. Ja. Og det siste jeg vil si om akkurat det eksempelet her, hvis vi ser på friksjonskreften, vel, friksjonen virker mot relativbevegelsen. Det vil jo føre til at relativbevegelsen i kontaktpunktet reduseres, altså den relative hastigheten reduseres. Så la oss bare sette på en absolutt verdi da. Den reduserer den.
Hvor mye den reduseres, det avhenger av hvor stor friksjonskoeffisienten er. Den kan ikke i noe tilfelle redusere den med mer enn ned til null. Hvis friksjonen bremser relativ bevegelsen ned til null, så forsvinner friksjonen. Den vil ikke fortsette å endre relativ hastigheten sånn at den skifter fortegn. Så avhengig av hvor stor friksjonskoeffisienten er, så kan relativ hastigheten reduseres noe eller helt ned til null hvis friksjonskoeffisienten er stor nok, men aldri lenger. Stor nok. Hva betyr det? Ja, da hvis du analyserer det her i stor detalj og med stor tålmodighet, så kan du faktisk finne ut hva det betyr utifra hvordan problemet ditt ser ut i utgangspunktet. Det overlater vi til den eksepsjonelt ambisiøse og interesserte student å finne ut av. Det går an, men det er ganske vanskelig. Yes. Ok, da skal jeg bare kort kommentere et par andre lignende eksempler. Og igjen, uten å fullføre noen historie i det hele tatt. Hvordan ser det her ut i biljard, eller snuker, eller pool, eller hva du nå kaller det? Vel, da har vi i hvert fall hastigheter som er todimensjonale, sånn som vi hadde i skiveeksempelet, mens vinkelhastighetsvektorer må sies å være tredimensjonale, fordi at det angir jo aksen som kula spinner omkring. Og den kan peke i alle retninger, avhengig av hvordan du støter kula. Og i biljard så ligger den ene kula i ro. Og her kunne vi selvfølgelig, hvis vi hadde spandert tid på det, men det gjør vi ikke, det bestemmer jeg, studert både støtet mellom to kuler, der den ene roterer og beveger seg, for eksempel i utgangspunktet. Hva skjer da? Eller støtet mellom køen, eller pinnen, hvis du ikke er inne i biljard, og kula, og den hvite kula. Det er jo også et relevant spørsmål for den som skal spille biljard. Hvordan skal jeg støte på kula for å få den til å oppføre seg sånn som jeg vil? Jeg lurer noen ganger på hvor mye fysikk sånne gode biljardspillere kan. Det ser ut som de kan mye, eller så har de kanskje en feeling for det hele. Bordtennis da. Ja, det er for så vidt fortsatt to objekter, men det er bare en kule, og den er tredimensjonal. Det vil si at den har både en tredimensjonal hastighetsvektor og en tredimensjonal vinkelhastighetsvektor. Objekt nummer to har masse og krumningsradius, som vi nesten må sette til uendelig. Hvis vi tenker oss bolet, da, rett og slett. Og verken hastighet eller vinkelhastighet. Som gjør det enklere på sett og vis. Ok, det var faktisk så mye jeg hadde tenkt å si om det. Og så får jeg så, det vil jo fortsatt komme noen øvingsoppgaver som har med dreieimpuls og rotasjonsbevegelse å gjøre. Mye av det jeg snakker om i dag er, ja, noe kan du
Du kan stille noen spørsmål som kan besvares uten å regne 10 sider. Men vi får se hva vi gjør ut av det. Men kontinuasjonseksamen i august mener jeg inneholdt en oppgave som var knyttet til nettopp det her. Kollisjon mellom to sånne skiver. Og da var det stilt et spørsmål som i hvert fall jeg hadde tenkt at det gikk an å svare på. Det var faktisk en som klarte det, tror jeg. Det er ikke mange som tar den eksamen. Så det var en viss andel prosentvis. Ok, da har vi cirka 20 minutter igjen til å i hvert fall starte og snakke litt om såkalt presisjon. Vi skal se på et gyroskop, og vi skal regne på en snurrebass sin bevegelse, som essensielt er et gyroskop. Så la oss dra i gang et sånn, altså sykkelhjulet er for så vidt et greit eksempel, men vi kan jo bruke det som jeg har tatt med her. Så det er en stang med en skive som kan rotere. Ja vel. Oh. Det var en viktig ting å finne igjen. Den her har jeg prøvd å få til å balansere omtrent i likevekt omkring en akse her. Så jeg kan vippe sånn relativt friksjonsfritt, og den kan rotere sånn. Og den akslingen her kan rotere sånn. Så hvis jeg surrer opp den tråden her. Det spiller ingen rolle hvilken vei egentlig, men la oss ta den veien da, sånn at nå drar jeg på oversiden her, sånn at hjulet vil rotere. Hvis du ser det inn langs aksen, så vil det rotere, hva blir det for noe, mot klokka for alle som ser det nå. Hva blir da retningen på dreieimpulsvektoren? Mot deg, ja. Det vil si ut langs aksen sånn. Skal vi se. Ja. Sånn. Og den vil gå en stund, så vi har ganske god tid. Ja, så spennende var det. Her skjer det ingenting. Den er i likevekt. Men hvis jeg tar og så henger på et lite lodd, for eksempel ut på her. Ja, det er 50 gram, uten at det har noen betydning. Det passer. Så begynner å bevege seg. Så han, på grunn av at jeg hengte på det lille loddet ut på der, det vil si at det er noe yttre kraft nå da, tyngdekraften. Det fører til at i tillegg til den raske spinnbevegelsen her på skiva, så får vi det jeg kaller en presisjon, det vil si en rotasjon av hele. Hvis det her er rotasjonsaksen i utgangspunktet for den raske spinnet av skiva, så roterer nå den aksen omkring en annen akse.
det er presisjon. Jeg kan henge på litt mer. Da går den fortere rundt. Så den yttre kraften påvirker tydeligvis presisjonshastigheten eller presisjonsfrekvensen. Større masse, raskere presisjon. Hvis jeg tar det av, så stopper det. Jeg kan henge det på andre siden. Da vil nok de fleste gjette riktig at den vil sturre andre veien. Og det stemmer. Ett lodd snurrer motsatt vei, men med raskere presisjonshastighet da, enn om jeg hengte den på framsiden. Det kunne jo tyde på at avstanden fra rotasjonsaksen her hadde noe å si. Større arm, større presisjonshastighet. Og arm, det har noe med dreiemoment å gjøre, så det kunne kanskje ha noe med det å gjøre, ettersom armen hadde noe å si her. Så ser vi jo at i tillegg til å snurre rundt sånn, så driver den å vippe opp og ned. Det kalles på fagspråket nutasjon. Det skal vi ikke gå særlig inn på. Det går an å få den her til å bevege seg, tror jeg, uten å vippe sånn. Ja. Han vipper fortsatt bitte litt, men hvorvidt den vil vippe opp og ned, eller bare bevege seg stabilt rundt sånn, det er avhengig av hvordan jeg setter hele i gang. Det vil si startbetingelser. Det skal vi ikke gå noe inn på her. Det kan du studere nærmere i et senere fysikkurs, som jeg håper alle tar. Veldig viktig kurs å få med seg. Det skal vi komme tilbake til. Skal vi se, er det noe mer vi skal si noe om da? Vel, vi kan jo prøve å, altså går det an å skjønne det her da? Er det noen som med hånda på hjertet ville si at de var helt sikre på at den her kom til å snurre den veien når jeg hengte på et sånt lodd? Og at det er helt innlysende? Utifra det vi har kan om fysikk så langt. Ja, det var en som måtte opp med hånda, sant? Det er bra hvis du ser det. Jeg er ikke i stand til å... Jeg har aldri hatt noe sånn intuisjon for sånt. Og hva gjør vi hvis vi mangler intuisjon? Ups, så der ja. Her kan vi få interessante bevegelsesmønstre. Man kan jo stå der og vippe, mens vi da tyr til andre hjelpemidler, nemlig å prøve å beskrive det her med, hva skal vi si, basert på grunnleggende prinsipper som vi har, som vi tror på, og Newtons lover er et eksempel på det. Hvordan ser det her ut? Vi har essensielt noe som kan stå og vippe omkring det punktet A her. Så det er nå her da. Så har vi en aksling. Her har vi en tung skive. Så nå ser vi det inni fra siden. Den har vi satt i rotasjon omkring akslingen. La oss si sånn. Vi har noen greier bakpå her for å balansere det hele, sånn at det er statisk likevekt med hensyn på å vippe et vippebrett omkring A. Ja.
Og sånn står det i utgangspunktet. Vi var enige om at med vinkelfrekvens, rotasjon omkring aksen sånn, så vil dreieimpulsvektoren være sånn. Vi kan velge et koordinatsystem her. Det er lettere å skrive opp ting når vi refererer til et presist valgt koordinatsystem. Hvis vi sier x og z for eksempel, hva blir da y? Ja, det må bli en vektor eller en akse inn i tavla der da. X, y, z med høyre hånda. Og sånn før ekstra masse M, det vil si den som vi skal henge på ut på der da, så har vi likevekt. Den er jo på en måte en dynamisk likevekt, i hvert fall hvis du spurte et lite masseelement inn i den roterende skiva. Det er ingenting som står i ro der, men det er heller ingen... Ja, det er en slags dynamisk likevekt da. Med en slags, med en eller annen dreieimpuls, som da er i for før eller initielt, og vi ser at den med det valget her peker i x-retning. Det vi gjør når vi henger på massen ytterst på stangen der, det er at vi påvirker systemet med en yttre kraft som tilsvarer tyngden av det lille loddet mitt. Den henger jeg på her. Det vil si det virker da en kraft på ytterst på stangen, rettet nedover, og som er så stor. Den er i en viss avstand fra ulike saker og ting, for eksempel posisjonen A. La oss bruke det som referansepunkt. Vi må velge oss et referansepunkt for å snakke om dreiemoment, dreieimpuls og så videre. Så armen til den tyngden der, relativt opphenging eller akslingspunktet A, det blir en vektor derifra og ut i. La meg sette R0 lik 0 da for anledningen, sånn at jeg kan klare meg med den R-en. Den henges på i avstand gitt den R-vektoren fra referansepunktet A. Da kan vi skrive ned hva slags yttre dreiemoment vi har påført systemet relativt det valgte referansepunktet. Det blir en vektor R kryss krafta, som nå er M gange G. Her har vi, ja, det blir, hva blir det her? R-vektor og kraftvektoren står vinkelrett på hverandre. Så vi kan regne ut absoluttverdien, rett og slett ved å gange sammen absoluttverdien av R og MG. Retningen, det får vi ved å ta kryssproduktet. R kryss MG, det blir en vektor inn i tavla. Og inn i tavla, det er i positiv y-retning. Så det her er R gange MG gange enhetsvektor i y-retning. Newtons andre lov, rotasjon. Dersom vi påvirker et system med et ytre dreiemoment, så får vi en endring i dreieimpulsen per tidsenhet som er lik det påtrykte dreiemomentet.
Vi ser at det her en vektor som peker i en eller annen retning. Endringen i dreieimpulsen per tidsenhet, det også en vektor som peker i en retning, og den må peke i samme retning, eller så kan vi ikke sette likhetstegn her. Det at vi deler på dt, ja, det bare en skalar størrelse, et positivt tall. Så i forhold til retningen, så må dreiemomentvektoren og endringen i dreieimpulsen peke i samme retning. Det betyr at ja, enten vi kaller det dl eller delta l, det spiller sånn sett liten rolle. Den må være en vektor som peker i samme retning som det påtrykte dreiemomentet. Det vil si inn i tavla. Men det betyr at hele greia må få en rotasjon. Og skal vi si med eller mot klokka her? La oss si mot da. Og da vil du si nei, det med, fordi at du ser det hele fra undersiden. Vel, da får vi nesten si sett ovenifra da. Stadig problemet her. Den bevegelsen av den raske rotasjonsaksen her da, eller aksen som angir dreieimpulsen i utgangspunktet, den bevegelsen kaller vi for presesjon. Og den bevegelsen, den tilsvarer en ren rotasjonsbevegelse, hvis vi ser bort ifra den vippingen opp og ned, som vi ikke skal si så veldig mye om. Så det er en rotasjonsbevegelse i det tilfellet her omkring z-aksen. Og vi har sett større kraft. Det gir raskere presisjon. Og den vippinga har vi også observert, men la oss ikke kommentere den. Vi har også sett at større arm, eller lengre arm da, det gir også raskere presisjon. Yes. Da er egentlig spørsmålet, når vi nå har overbevist oss om at resultatet av å henge på en sånn vekt utpå der, det er nødt til å bli en endring i dreieimpulsen i den angitte retningen der. Da ser vi at spinsatsen eller Newtons andre lov for rotasjon. Hvis vi her ser det ovenifra nå da, med akslingen der og den massen der. Og i utgangspunktet en dreieimpuls som peker sånn. Så henger vi på en kraft der som i, ja, sett ovenifra, så blir det inn i tavla. Det fører til at den nye dreieimpulsen, den må ha endret seg med en liten bit delta L i den retningen. Men det betyr at hvis det her nå skal være den nye dreieimpulsen, etter et lite tidsintervall delta t, ja, da må hele den greia her ha rotert mot klokka, sånn som vi har sett.
Vi skal regne litt på det her neste gang. Vi skal prøve å regne ut hvor stor blir den presisjonsfrekvensen for en gitt for et gitt gyroskop eller en gitt snurrebass da. Vi skal og da må vi gjøre noen antagelser som viser seg å være veldig fornuftige, men det går greit. Det her er sånn sett ikke hele historien da, fordi at vi har jo sett at den her begynner å ja, nå gikk den litt for sakte. Den begynner også å vippe opp og ned. Hvis vi henger på masse her. Men uansett så får vi den presisjonsbevegelsen enten med sånne vippinger eller nutasjonsbevegelse i tillegg eller bare en jevn presisjonsbevegelse. Så vi skal prøve å finne ut kan vi regne ut den verdien av den langsomme vinkelhastigheten som hele akslingen her har for en gitt spinnhastighet og en gitt masse og så videre. Men det rakk vi ikke i dag, så det får bli neste gang.